Leksjon 1. Rengjøringskonspirasjonen. Rett etter at du har rengjort det, får hun faren min, søsteren til min bror og meg til å hjelpe henne med rengjøringen. Denne sekvensen høres kjent ut i mange husholdninger. Planlegger hun arbeid for å involvere hele familien bevisst? Noen ganger tar koordinering sikte på å fullføre oppgaver raskere og bygge teamarbeid. Vil alle føle seg nyttige når de får klare roller? Tydelige roller reduserer forvirring og øker effektiviteten. Tror du at noen familiemedlemmer kan føle seg utnyttet? Oppfattet utnyttelse kan forårsake harme og anspente interaksjoner. Bør gjøremål tildeles med samtykke og forklaring? Frivillig avtale fremmer samarbeid og bevarer verdighet. Vil en kort plan og tidsplan forhindre forespørsler i siste øyeblikk? En enkel plan klargjør forventningene og respekterer personlig tid. Kan familiehistorie påvirke hvordan oppgaven er delt? Tidligere mønstre former roller og forventninger innen familiedynamikk. Er det kontroversielt å insistere på tradisjonelle kjønnsdelte arbeidsoppdelinger? Kjønnsdelte divisjoner vekker debatt om rettferdighet og utviklende normer. Bør forhandling erstatte antagelse når du tildeler oppgaver? Forhandling fremmer rettferdighet og modellerer respektfull kommunikasjon. Vil insentiver eller delte belønninger motivere deltagelse? Delte belønninger, for eksempel et felles måltid, oppmuntrer til samarbeid. Tror du offentlig ros øker viljen til å hjelpe? Oppriktig anerkjennelse forsterker positiv oppførsel og moral. Kan politiserte debatter om ulønnet innenlandsk arbeidskraft dukke opp? Diskusjoner om usynlig arbeidskraft blir ofte opphetet og nødvendig. Bør medier og skapere fremheve verdien av husarbeid? Synlighet validerer bidrag og støtter krav om rettferdig behandling. Vil det å lære barn arbeidsferdigheter være til nytte for deres fremtidige uavhengighet? Tidlig involvering bygger kompetanse og livslangt ansvar. Bør oppgaver samsvare med alder og fysisk evne når det er mulig? Alderstilpassede oppgaver sikrer sikkerhet og suksess for unge hjelpere. Vil roterende oppgaver forhindre utbrenthet og kjedsomhet? Rotasjon fordeler ansvar og fremmer bred ferdighetsutvikling. Tror du at skriftlige arbeidsdiagrammer reduserer konflikter? Diagrammer skaper åpenhet og reduserer tvetydighet om forventninger. Bør konsekvenser og belønninger være tydelige og rettferdige? Rettferdige systemer opprettholder tillit og ansvarlighet blant deltakerne. Kan kulturelle normer komplisere adopsjonen av ny arbeidspraksis? Kulturelle forventninger påvirker aksept og krever sensitiv endringsledelse. Vil åpne familiemøter hjelpe til med å reforhandle husholdningsroller? Familiemøter gir et strukturert forum for lufting av bekymringer og løsninger. Bør emosjonelt arbeid også anerkjennes og distribueres? Følelsesmessig arbeid må anerkjennes sammen med fysiske gjøremål for ekte rettferdighet. Vil outsourcing av noen oppgaver være en rimelig løsning for travle familier? Betalt hjelp kan avlaste presset, men må passe til husholdningsbudsjettet og verdiene. Kan det oppstå debatt om privilegium og tilgang til ansatthjelp?
Diskusjoner om privilegier er avgjørende for å forstå valg og systemiske begrensninger. Bør skapere presentere arbeidsstrategier med kulturell nyanse? Nyansert presentasjon unngår stereotyping og respekterer forskjellige familiemodeller. Vil modellering av høflig språk for forespørsler og avslag hjelpe elevene? Høflig skript lærer praktisk ordforråd og bevarer relasjoner. Planlegger du rollespillforhandlinger for pedagogiske videoer? Rollespill demonstrerer språkbruk og konfliktløsning i sammenheng. Bør innholdet inneholde korte setninger for å delegere oppgaver tydelig? Konsise setninger støtter forståelse og oppmuntrer til praktisk anvendelse. Vil du ta opp sikkerhet når du ber barn om hjelp med rengjøring? Sikkerhetsveiledning forhindrer ulykker og setter ansvarlige grenser. Bør takknemlighet modelleres eksplisitt etter at oppgaven er fullført? Å uttrykke takk forsterker samarbeid og følelsesmessig belønning. Vil du vise eksempler på rettferdige arbeidsplaner for forskjellige husholdninger? Diverse eksempler hjelper seerne med å tilpasse ideer til sine egne familiesituasjoner. Kan kontroversielle meninger om obligatoriske gjøremål for tenåringer dukke opp? Meningene varierer, og begrunnet diskusjon hjelper familier med å velge passende tilnærminger. Bør innholdet oppmuntre til forhandling i stedet for ensidige ordrer? Forhandling respekterer autonomi og bygger gjensidig respekt over tid. Vil du ta med tips for å balansere gjøremål med arbeids- og studiekrav? Tidsstyringsstrategier letter presset og forhindrer overbelastning. Bør familieavtaler revideres med jevne mellomrom etter hvert som omstendighetene endres? Regelmessig gjennomgang holder ordningene rettferdige og lydhøre for nye behov. Vil du gi nedlastbare maler for arbeidsdiagrammer og møteagendaer? Maler gir praktiske utgangspunkt og reduserer implementeringsfriksjon. Kan trender på sosiale medier misrepresentere familiearbeid som glamorøst? Trendy skildringer kan minimere reell innsats og skjule systemiske problemer. Bør skapere være gjennomsiktige om iscenesatte scener i livsstilsinnhold? Åpenhet opprettholder tillit og modellerer etisk innholdsoppretting. Vil du invitere seerne til å dele sine egne oppgaveløsninger respektfullt? Delte erfaringer beriker samfunnet og gir varierte perspektiver. Bør moderatorer håndheve respektfull diskusjon i kommentarene? Respektfull moderering beskytter deltakerne og oppmuntrer til konstruktiv utveksling. Vil du modellere kortfatte, formell engelsk for å undervise høflige forespørsler? Formelle, korte setninger støtter klarhet og enkel læring for seerne. Planlegger du å ta opp konfliktløsningsteknikker for husholdninger? Konfliktteknikker som aktiv lytting og kompromiss forbedrer resultatene. Bør familier feire fullføring av gjøremål med meningsfulle ritualer? Ritualer skaper positive assosiasjoner og forsterker samarbeidsvaner. Vil du understreke at gjøremål lærer ansvar i stedet for straff? Innramming av gjøremål som ferdighetsbygging motiverer deltagelse og reduserer harme. Bør økonomisk leseferdighet knyttes til orkeforventninger til eldre barn? Å koble gjøremål til å lære om penger kan lære ansvarlighet og målsetting.
Vil du advare mot å bruke gjøremål som emosjonell innflytelse? Å bruke gjøremål manipulerende skader tillit og psykologisk velvære. Tror du den offentlige debatten om innenlandsk arbeidskraft vil fortsette å intensiveres? Debatter vil utvikle seg etter hvert som sosiale normer og økonomiske realiteter skifter globalt. Bør beslutningstakere vurdere innenlandsk arbeidskraft i økonomiske tiltak? Å anerkjenne husarbeid i politikken gjenspeiler dets sanne sosiale og økonomiske verdi. Vil leksjonen din oppmuntre familier til å designe rettferdige praktiske systemer sammen? Målet er å inspirere til respektfullt samarbeid og bærekraftig husholdningspraksis. Jeg vil presentere balanserte, praktiske strategier, modellere høflig språk for elever, og gå inn for verdighet og rettferdighet i å dele husarbeid. Leksjon 2. Ekteskapslover og migrasjonstrender. Var det også lettere å gifte seg i Nevada enn i noen andre stater over tid? Nevada utviklet et rykte for raske og tilgjengelige ekteskapsprosedyrer. Hvilke historiske faktorer gjorde Nevada attraktivt for par? Milde oppholdsregler og minimale ventetider trakk mange partnere. Påvirket enkelheten flykting- og destinasjonsbryllupskultur? Ja, det skapte en blomstrende industri rundt spontane og planlagte fagforeninger. Var det praktiske grunner utover juridisk letthet? Tilstedeværelsen av kontorister, kapeller og turistinfrastruktur støttet seremonier. Svarte nabolandene på Nevadas popularitet? Noen stater reviderte lover, men mange beholdt lengre prosedyrer av politiske årsaker. Kunne sosiale normer ha drevet folk til å søke Nevada-seremonier? Sosial fleksibilitet og personvern motiverte ofte par til å reise for ekteskap. Har økonomiske insentiver spilt en rolle for lokale virksomheter? Hoteller, fotografer og leverandører tjente på økt bryllupsturisme. Var det kontroverser om å gifte seg uten lokalt tilsyn? Kritikere hevdet at raske ekteskap risikerte utilstrekkelig rådgivning og impulsive beslutninger. Har juridiske garantier utviklet seg for å løse disse bekymringene? Statene implementerte tiltak som ventetider og rådgivningsalternativer over tid. Hvordan påvirket endringer i interstatlig anerkjennelse par? De fleste stater anerkjente ekteskap utenfor staten, men juridiske spørsmål oppsto av og til. Var det tvister om alder, samtykke eller dokumentasjon? Ja, inkonsekvent dokumentasjon og alderslover førte noen ganger til komplekse juridiske vurderinger. Har høyprofilerte saker drevet lovgivningsreform? Offentliggjorte hendelser fikk ofte lovgivere til å stramme eller avklare forskrifter. Hvordan påvirket mobilitet og transportforbedringer ekteskapsturisme? Enklere reise utvidet nedslagsfeltet til par som var villige til å flytte kort for å gifte seg. Vedvarte den kulturelle appellen til raske seremonier til tross for reformer? Appellen skiftet mot tema- eller destinasjonsbryllup i stedet for rent fart. Ble ekteskapsratene påvirket av økonomiske sykluser i slike jurisdiksjoner? Økonomiske oppsving og byster korrelerte med svingninger i etterspørsel og utgifter til bryllup. Påvirket Nevadas lover par av samme kjønn før landsdekkende anerkjennelse? For mange ga Nevada pragmatisk tilgang da andre stater begrenset ekteskapet.
Samhandlet juridiske kamper om likestilling i ekteskap med disse jurisdiksjonsvalgene? Søksmål og skiftende føderale kjennelser endret hvor og hvordan par valgte å gifte seg. Er det etiske debatter om å fremme bryllupsturisme med kort varsel? Etiske bekymringer inkluderer utnyttelse, lokal innvirkning og alvoret i engasjementet. Kan fremme raske ekteskap ses på som trivialisering av ekteskap? Noen ser på det som trivialiserende, mens andre ser det som økende personlig frihet. Reagerte religiøse institusjoner annerledes på trenden? Svarene varierte, noen omfavnet oppsøkende arbeid, andre la vekt på tradisjonell forberedelse. Hvordan formet forbrukerkulturen forventningene til bryllupsproduksjon? Markedet skapte forskjellige alternativer, fra minimale juridiske seremonier til fullskala arrangementer. Balanserte regulatoriske svar valgfrihet og beskyttelse av sårbare parter? Lovgivere søkte balanse gjennom aldersbekreftelse, samtykkekontroller og venteregler. Vil digitale poster og online verifisering endre fremtidig ekteskapslogistikk? Teknologi effektiviserer dokumentasjonen, men reiser bekymringer om personvern og svindel. Kan online lisensiering skape nye kontroverser om jurisdiksjon? Virtuelle prosesser kan føre til debatter om bostedskrav og juridisk gyldighet. Er det internasjonale paralleller til Nevada-modellen? Andre jurisdiksjoner med avslappede regler ble også knutepunkter for destinasjonsekteskap. Står disse stedene overfor lignende sosiale og juridiske utfordringer? De møtte sammenlignbare problemer med tilsyn, reiselivspåvirkning og reformpress. Hvordan skal innholdsskapere håndtere kontroversielle aspekter ved ekteskapsturisme? Presentere balansert kontekst, ta med ekspertperspektiver og unngå glamoriserende risikofylt praksis. Vil publikumsinteressen sannsynligvis øke med historier om ekte par og juridiske nyanser? Personlige fortellinger sammenkoblet med juridisk klarhet engasjerer seerne og utdanner elever. Bør leksjoner inneholde nøkkelordforråd om ekteskapslov og prosedyrer? Juridiske termer, prosessuelle setninger og betinget språk beriker elevens forståelse. Kan det å diskutere historiske endringer i loven tilby språk og kritisk tenkningspraksis? Historiske sammenligninger utvikler ordforråd og analytiske ferdigheter for avanserte elever. Er det viktig å diskutere samtykke, alder og likestilling eksplisitt? Eksplisitt diskusjon beskytter sårbare målgrupper og fremmer ansvarlig forståelse. Vil det å presentere flere synspunkter på saken oppmuntre til debatt og engasjement? Balansert debatt stimulerer kritisk engasjement, mens den modellerer respektfull diskurs. Bør skapere gi ressurser for seerne for å lære lokale juridiske krav? Å lede seere til offisielle kilder forhindrer feilinformasjon og støtter lovlig handling. Vil trendende kontroverser om jurisdiksjonelle ekteskap trekke høyere seertall? Kontroversielle emner øker ofte interessen, men krever forsiktig, etisk behandling. Kan dramatisering av ekstreme tilfeller villede elever om typiske opplevelser? Sensasjonalisme risikerer feil informasjon. Faktisk innramming bevarer pedagogisk verdi. Bør leksjonen inneholde praksisdialoger for å bruke juridisk ordforråd? Dialoger hjelper elevene med å bruke begreper i kontekst og forbedre oppbevaring og flyt.
Vil inkludering av tidslinjer for lovlig endring tydeliggjøre kompleks utvikling? Tidslinjer forenkler kronologien og viser årsak og virkning i politiske skift. Bør leksjonen gi råd til rådgivende juridisk rådgiver i kompliserte saker? Oppmuntrende profesjonell rådgivning respekterer kompleksitet og juridisk risiko. Vil sensitiv behandling av personlige historier opprettholde seernes tillit? Følsomhet bevarer verdighet og inviterer til konstruktiv seerrespons. Kan migrasjons- og mobilitetsmønstre fortsette å forme ekteskapspraksis? Mobilitet vil forbli en sentral faktor i hvordan og hvor folk velger å gifte seg. Tror du en balansert video både kan trende og utdanne om dette emnet? Med gjennomtenkt innramming kan det utløse samtale mens du underviser i språk og jus. Jeg vil forberede en nyansert, godt undersøkt leksjon som forklarer juridiske forskjeller, modellerer respektfull dialog og utstyrer elevene med presist ordforråd og kritiske spørsmål. Leksjon 3. Piknikbeslutninger og praktiske forhold. Skal vi ta med egen lunsj eller spise der? Vi kan ta med egne smørbrød og ha en hyggelig piknik. Vil hjemmelaget mat være ferskere og mer økonomisk? Hjemmelagde smørbrød sparer ofte penger og passer kostholdsbehov. Bør vi vurdere matsikkerhet for bedervelige varer? Bedervelige gjenstander krever kjøling og forsiktig håndtering. Vil en liten kjøler og ispakker være tilstrekkelig for ettermiddagen? Kjølere og ispakker opprettholder sikre temperaturer i flere timer. Bør vi velge solide brød for å forhindre bløthet? Solide brød som ciabatta og fullkorn holder fyllingen godt. Vil krydder i separate beholdere holde smørbrødene sprø? Å skille våte ingredienser til servering bevarer tekstur og smak. Bør vi inkludere protein- og grønnsaksalternativer for balanse? Balanserte fyllinger gir energi og ernæringsmessig variasjon for en lang dag. Vil pakking av redskaper og servietter gjøre det lettere å spise utendørs? Kjøkkenutstyr, servietter og våtservietter forbedrer renslighet og komfort. Bør vi ta med gjenbrukbare tallerkener og kopper for å redusere avfall? Gjenbrukbare gjenstander gjenspeiler bærekraft og ser ryddige ut på en piknik. Vil søppelsekker og resirkuleringsposer holde området rent? Å bære søppel- og resirkuleringsposer beskytter miljøet og lokale regler. Bør vi forberede allergisikre alternativer for gjester? Å tilby klare etiketter og allergifrie alternativer sikrer sikkerhet og inkludering. Vil et enkelt menyskilt hjelpe gjestene med å velge trygt? Et lite skilt med ingredienser reduserer forvirring og støtter kostholdsbehov. Bør vi planlegge for været ved å ta med lett ly? Et kompakt pop-up-ly og piknikteppe beskytter mot sol og lett regn. Vil solkrem og hatter være nødvendig på solfylte dager? Solkrem og hatter beskytter huden og støtter komfort under middagsturer. Bør vi vurdere offentlige fasiliteter for håndvask og toaletter? Å sjekke fasiliteter i nærheten støtter hygiene og planlegging for grupper. Vil bærbar håndrensemiddel fungere som en nyttig sikkerhetskopi? Håndrensemiddel er praktisk når rennende vann ikke er tilgjengelig. Bør vi planlegge piknikken for å unngå toppvarme og trengsel?
Tidlig ettermiddag eller sen morgen gir ofte kjøligere temperaturer og roligere steder. Vil transport av mat kreve stabile containere? Lufttette, lekkasjesikre beholdere forhindrer søl og bevarer friskheten. Bør vi inkludere enkle desserter som reiser bra? Bakevarer som muffins og solide kaker overlever transitt og gleder gjestene. Vil drikkevarer trenge isolasjon for å holde seg kjølig eller varm? Isolerte flasker opprettholder drikkevaretemperaturer i lengre perioder. Bør vi samle lokale regler om piknik i offentlige rom? Å kjenne parkforskrifter forhindrer bøter og respekterer lokal ledelse. Vil det være nødvendig med tillatelser for større samlinger eller griller? Store grupper åpen ild krever ofte tillatelser eller reservasjon av plass. Bør vi planlegge sitteplasser for komfort og tilgjengelighet? Tilgjengelige sitteplasser og klare stier imøtekommer ulike gjestebehov. Vil underholdning som kort eller bærbare høyttalere forbedre stemningen? Stille spill og myk musikk kan forbedre sosial binding uten å forstyrre andre. Bør vi administrere volum og vurdere naboer og dyreliv? Lavt volum viser respekt for omgivelsene og reduserer forstyrrelser i dyrelivet. Vil det være forsvarlig å ta med et lite førstehjelpsutstyr? Grunnleggende medisinske forsyninger håndterer mindre kutt, insektbitt og andre vanlige problemer. Bør vi forberede oss på insekter med repellenter og matdeksler? Insektmiddel og nettingdeksler holder skadedyr borte fra mennesker og mat. Vil pakking av en sammenleggbar kniv og skjærebrett hjelpe matlaging på stedet? Et lite skjærebrett og sikker kniv tillater endelig montering og ryddig servering. Bør vi forskyve matvarer for å holde hovedrettene friskere? Å holde noen ting til like før du spiser bevarer kvalitet og presentasjon. Vil merking av containere med navn forhindre forvirring? Tydelige etiketter hjelper gjestene med å identifisere valgene sine og redusere avfall. Bør vi tilby alternativer for vegetariske og veganske gjester? Inkluderende menyer respekterer preferanser og utvider glede for alle. Vil porsjonskontroll bidra til å begrense rester og redusere avfall? Rimelige porsjoner unngår overflødig og forenkler opprydding på slutten. Bør vi oppfordre gjestene til å ta med påfyllbare vannflasker? Påfyllbare flasker reduserer plastavfall og sikrer hydrering gjennom dagen. Vil det å tilby enkle redskaper for servering støtte hygiene? Serveringsutstyr forhindrer krysskontaminering og opprettholder renslighet. Bør vi planlegge en kort oppryddingsperiode på slutten av pikniken? En kollektiv opprydding etterlater stedet uberørt og modellerer god forvaltning. Vil deling av matlagingsansvar redusere forberedelsesstress? Å dele oppgaver sprer innsats og gir varierte bidrag til menyen. Bør vi fotografere oppsettet for fremtidig planlegging og markedsføring? Fotografier kan bidra til å organisere fremtidige arrangementer og gi innhold til kanaler. Vil pumpbare dispensere for sauser redusere rot? Pumpedispensere skaper ryddig service og minimerer søl og avfall. Bør vi tilby brett eller brett for delte tallerkener? Delte tallerkener på brett oppmuntrer til felles servering og reduserer engangsslitasje.
Vil det å holde et ekstra teppe og ekstra puter øke komforten? Ekstra komfortartikler imøtekommer uventede gjester og varierte sittepreferanser. Bør vi unngå sterkt luktende mat i delte offentlige områder? Sterk lukt kan forstyrre andre og tiltrekke seg insekter unødvendig. Vil roterende sitteplasser gi alle utsikt og frisk bris? Rotering gir rettferdig glede av skygge, utsikt og luft. Bør vi bekrefte kostholdsbegrensninger når vi inviterer folk? Bekreftelse av begrensninger forhindrer vanskelige situasjoner og beskytter helsen. Vil inkludering av samtalemeldinger hjelpe engelsk språkpraksis? Spørsmål hjelper elevene å engasjere seg, øve på nye ord og opprettholde vennlig diskurs. Bør vi utarbeide en kort liste over høflige setninger for å gi retter? Høflige setninger skaper jevn interaksjon og modellerer høflig språkbruk. Vil det hjelpe elevene å holde setninger korte og formelle demonstrasjoner? Korte, formelle setninger er lettere for elevene å følge og gjenta. Bør vi ta opp korte instruksjonsklipp for pakking og oppsett? Instruksjonsklipp kan tiltrekke seg visninger og gi nyttige sjekklister for publikum. Vil det oppstå kontroverser hvis offentlige områder blir uryddige av besøkende? Uryddighet provoserer samfunnets bekymring og skader omdømme, så omsorg er viktig. Bør skapere modellere beste praksis for å unngå kontroverser og oppmuntre følgere? Modelleringsansvar styrker troverdigheten og oppmuntrer til positiv oppførsel. Vil det å ta med egne smørbrød og planlegge nøye skape en minneverdig utflukt? Gjennomtenkt forberedelse sikrer komfort, sikkerhet og glede for alle deltagere. Jeg vil tilberede kjøleren, sette sammen balanserte smørbrød og organisere forsyninger for en hensynsfull og hyggelig piknik. Leksjon 4. Gjensidig respekt og samarbeidsprosess. Sikker, la oss først bli enige om å behandle hverandre med respekt gjennom hele prosessen. Respekt vil skape et produktivt og tillitsfullt miljø. Hvordan skal vi definere respektfull oppførsel i samarbeidet vårt? Vi vil lytte aktivt og unngå å forstyrre hverandre. Bør vi vedta klare regler for turnering og tilbakemelding? Tydelige regler vil forhindre forvirring og sikre rettferdighet. Vil vi bruke formelt språk for å opprettholde klarhet og profesjonalitet? Formelt språk vil modellere riktig bruk for elever og redusere tvetydighet. Bør vi sette grenser for kritikk og ros? Grenser vil holde kritikken konstruktiv og ros oppriktig. Vil vi forplikte oss til rettidig respons og pålitelig deltagelse? Pålitelighet fremmer momentum og demonstrerer gjensidig vurdering. Bør vi dokumentere beslutninger for å unngå misforståelser senere? Dokumentasjon skaper en delt post og hjelper ansvarlighet. Vil vi erkjenne feil åpent og lære av dem? Å erkjenne feil fremmer vekst og modellerer ydmykhet. Bør vi planlegge regelmessige innsjekker for å vurdere fremdriften? Regelmessige innsjekker vil holde prosessen på sporet og løse problemer tidlig. Vil vi bli enige om å bruke inkluderende språk for å ønske forskjellige stemmer velkommen? Inkluderende språk gjør plassen tryggere og mer tilgjengelig.
Bør vi invitere forskjellige synspunkter og diskutere dem respektfullt? Respektfull debatt foredler ideer og styrker resultatene. Vil konfidensialitet være nødvendig for sensitive saker? Konfidensialitet beskytter tillit og oppmuntrer til åpenhet når det er nødvendig. Bør vi sette forventninger til møteforberedelse og punktlighet? Beredskap og punktlighet respekterer alles tid og krefter. Vil vi definere beslutningsprosedyrer på forhånd? Forhåndsdefinerte prosedyrer reduserer maktkamp og hastighetsoppløsning. Bør vi rotere roller for å dele ansvar og perspektiv? Roterende roller bygger empati og utvider ferdighetsutvikling. Vil vi gå med på å skille personlig fra profesjonell kritikk? Å skille de to forhindrer defensivitet og holder fokus på utfall. Bør vi etablere en nøytral prosess for konfliktløsning? En nøytral prosess bevarer relasjoner og gjenoppretter samarbeid. Vil vi forplikte oss til bevisbaserte argumenter i stedet for retorikk? Bevis begrenser diskusjon og reduserer uproduktiv spekulasjon. Bør vi ta imot eksterne ekspertinnspill når det er nødvendig? Ekspertinnspill kan løse tekniske spørsmål og gi troverdighet. Vil vi spore handlingselementer og tildele klart eierskap? Eierskap sikrer gjennomføring og måler ansvarlighet. Skal vi feire milepæler og små prestasjoner sammen? Feiringer opprettholder moral og anerkjenner kollektiv innsats. Vil vi sikre tilgjengelighet for deltakere med ulike behov? Tilgjengelighet sikrer lik deltagelse og gjenspeiler ekte respekt. Bør vi gi klare agendaer og konsise sammendrag for hver økt? Dagsordener og sammendrag fremmer effektivitet og støtter minneoppbevaring. Vil vi sette normer for elektronisk kommunikasjon og responstid? Normer reduserer misforståelser og skaper forutsigbar interaksjon. Bør vi definere akseptabel oppførsel for kommentarer og fora på nettet? Atferdsregler holder offentlige rom trygge og konstruktive for elevene. Vil vi tilby konstruktive alternativer når vi er uenige i forslag? Alternativer oppmuntrer til problemløsning i stedet for bare kritikk. Bør vi dokumentere erfaringer og beste praksis underveis? Å dokumentere leksjoner skaper verdi for fremtidige team og prosjekter. Vil vi sikre at vurderingskriteriene er transparente og rettferdige? Åpenhet i vurderingen bygger tillit og tydeliggjør forventningene. Bør vi oppmuntre til mentorskap og fagfellestøtte i gruppen? Mentorskap akselererer ferdighetsoverføring og styrker samfunnet. Vil vi adressere maktubalanser proaktivt og sensitivt? Å anerkjenne ubalanser tillater målrettede tiltak for å sikre rettferdighet. Bør vi invitere anonyme tilbakemeldinger for å avsløre bekymringer trygt? Anonyme kanaler avslører ofte problemer som direkte tilbakemelding savner. Vil vi gi opplæring i respektfull kommunikasjon der det er nyttig? Opplæring utstyrer deltakerne med praktiske verktøy for bedre samhandling. Bør vi planlegge periodisk ekstern gjennomgang for å opprettholde standarder? Ekstern gjennomgang gir upartiske perspektiver og kan signalisere troverdighet.
Vil vi gi plass til hvile og unngå urealistiske arbeidsbelastninger? Rimelige arbeidsbelastninger beskytter velvære og opprettholder langsiktig kvalitet. Bør vi publisere en atferdskodeks for alle samarbeidspartnere å signere? En signert kode klargjør forpliktelser og bekrefter kollektiv forpliktelse. Vil vi reagere raskt og rettferdig på brudd på atferd? Raske, rettferdige svar opprettholder integritet og beskytter deltakerne. Bør vi sørge for at belønning og anerkjennelse fordeles rettferdig? Rettferdig anerkjennelse oppmuntrer til fortsatt bidrag og rettferdighet. Vil vi bruke konsise, formelle setninger for å hjelpe engelske elever med å følge prosessen vår? Korte, formelle setninger hjelper elevene med å analysere struktur og ordforråd tydelig. Bør vi modellere respektfull uenighet i offentlige diskusjoner for pedagogisk verdi? Modellering av respektfull uenighet lærer konfliktnavigasjon og kritisk tenkning. Vil vi forplikte oss til kontinuerlig forbedring av våre samarbeidsnormer? Kontinuerlig forbedring tilpasser prosessen til reell erfaring og interessentbehov. Bør vi gi klare kontaktpunkter for opptrapping og støtte? Tydelige kontakter muliggjør tidig assistanse og forhindrer feilhåndtering av eskalering. Vil vi dokumentere og dele suksesser for å inspirere andre team? Å dele suksesser sprer beste praksis og feirer samfunnets prestasjoner. Bør vi tilpasse prosessen vår til bredere institusjonelle eller samfunnsverdier? Justering styrker legitimiteten og støtter koordinert handling. Vil vi være transparente om begrensninger og usikkerhet i planene våre? Åpenhet om grenser bygger realistiske forventninger og tillit. Bør vi invitere samfunnsdeltagelse mens vi beskytter elevene mot skade? Å balansere åpenhet med beskyttelse maksimerer engasjement og sikkerhet. Vil vi gjennomgå og revidere avtalen med jevne mellomrom basert på tilbakemeldinger? Periodisk revisjon sikrer relevans og respons på endrede behov. Bør vi legge vekt på gjensidig respekt som grunnlaget for alle beslutninger? Gjensidig respekt forankrer samarbeid og muliggjør konstruktiv fremgang. Jeg vil opprettholde disse prinsippene, fremme en respektfull prosess og sikre at arbeidet vårt forblir etisk, inkluderende og effektivt.